et turtips, eller egentlig kanskje en gammel sånn kjerringråd som kan være greit å kunne og være bevis på, det er det at på trærne, sånn som her for eksempel, så gror som regel mosen på nordsida av treet. Hvis du ser her på sørsida, så er det faktisk ikke mose i det hele tatt. Og det kan være greit å kunne se etter hvis den rett og slett har vært uheldig og så fått gå seg vill i skogen, i bymarka, eller for den saks skyld på fjellet hvis det blir tåget og en da ikke er over tre grenser for håndtvis. Sånn. Det er jo et greit tips å ha i bakhodet. Små turer er jo også store. Problemet er jo det at de av og til kan bli litt for store.